Hei, Elliot. Hva skjer da? Gud. Jeg tror det blir en bra runde. Jødefølelsen. Skal jeg gjøre det igjen? Oi! Hæ? Shit, ikke sant at malingen har svert av på pedalen da. Nei. Jo, det har den. Fuck. Hæ? Pedalen som står oppe på hylla mi. Det var en sånn klistermerke dritt under, og så har den dratt med seg ting. Ja. Skal vi ta first blood? Ja! Joho! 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 Hva er det derfor? Er det seriøst latterkramp i timen i sted? Og lese dikt, ikke sant? Vi hadde en diktanalyse dritt. Og så sto det... ingen kuer... Eller, ingen skal... Eller... Aldri skal de kue oss eller et eller annet piss, ikke sant? Nei. Ok, skyt inn da. Og jeg bare, what? Skyt den dritten inn. Jeg får ikke skutt en dritt, for faen. Og så bare... Fikk jeg latterkrampe, for at du skulle kue. Dritte. Timo! Timo, faen jeg er! Timo! Og så fikk jeg 1 pluss karma point i sted. Hvorfor skal du vite? På Reddit? Nei. På Reddit? Nei. Real life karma points. Hvordan da? Jeg gikk fra bussen, ikke sant? Ja. Og så var det en liten jente som gikk bak meg. Og så gikk han skikkelig redd for å gå forbi den varebilen som stod der, for han sto liksom og ventet og drev og tittet rundt seg og var skikkelig ekkel og sånn. Og så gikk han forbi meg og sånn, jeg bare, ok, eller... Jeg fake calla da, sånn at han... Ok, la han være. Fordi jeg var litt redd. Timo! Og hun lille jenta! Hun ville ikke gå forbi, ikke sant? Så jeg sto der, og så fake callet jeg, så jeg på henne, så bare vinket henne mot meg, så kom hun da gående mot meg, liksom, og forbi og sånn. Så bare... fikk jeg henne forbi i bilen, og så jeg bare trynet hans, og så kjørte han, liksom. Jeg fikk jenta med meg. Eller til å komme, så... Ja, slapp hun å være redd. Hun virker skikkelig redd. Hæ? Du forhindrer slavehandel. Ja. Vær stolt. Takk. En liten dans i ære for deg. Takk. Du hadde vært den søteste sånne øremuffer, da. Jeg kødder ikke. Jeg tror det var en tiger eller noe. Ikke sikker. Tiger på hvert øre. Øremuffer? Det er så søt! Ja, sånne ørevarmere. Ørevarmere heter det. Øremuffer! Det heter øremuffer! Oh yeah, yeah! Ja, la la, jeg bare plager han litt grann. Hva faen? Han karen der heter Nico Diver da. Det var litt sjukt. Du, må du passe deg? Ja, ja. Må du passe deg, gutten min? Må du passe deg, gutten? Kom her, gutten min! Oi! Nei, faen. Du hadde tatt han, hadde ikke livet ditt vært så jævlig. Hadde det ikke vært for de jævla ungdommene, så hadde jeg kommet unna med det. lett, ass. Han er klar. Nei, jeg klarer ikke han. Jeg tror Jax er AFK. Ja. Det tror jeg jo. Wow. Da-da-da-da-da. Oh, yeah! Kanskje det er det de vil at vi skal tro? At han er AFK? Kanskje. Fittetrine! Jeg får ikke gjort så veldig mye her, jeg. Jeg driver bare og plager litt, jeg. Det er så bra. Jeg ser så bra! Jeg bare ser så bra, jeg ser bra! Jeg synes det er bra! Ja! Ja, da idiot! Fy faen! Jeg er så dum! Jeg? Nei, han. What the fuck? Hva tror du også? Jeg vet ikke, Ellen.
Jeg vet ikke. Faen, må være idiot da. Åh, oh, snap! Uff. Shit. Ellen, shit. Gå topp og hjelp han, Ellen. Ok. Nei, glem det. Faen er det du driver med? Oi, faen er det. Ellen, hva du gjør? Klart å slå over på røbefønstikk, da. Han trenger ikke hjelp topp han nå, da. Nei, han står her usynlig, vet du. Ja, faen. Vær så god. Hvorfor Ninja tar vi, Jens? Jeg ser av på. Så jævlig ekkelt. Faen, vi filmer, vi. Sjass. Ja. Faen! Åh, skjer opp på fint. Hæ? Take off last whisper, ass. Ana jaks tilbake. Ana jaks tilbake. Jeg tror kanskje han kom tilbake mens du drev og slo opp han i sted. Åh, shit, han trenger hjelpt opp, vet jeg. Jesus! Ok, jeg tar det tilbake, fy faen. Jeg kommer. Jeg vet da faen hva jeg driver med, men plutselig så bare lala. Hei, minions. Plutselig så hadde jeg liksom halvparten av livet mitt igjen. Jeg elsker når det skjer, ass. Kom her da! Øy! Ah, shit. Marius, nå må du ta det litt med ro. Jeg har skjold og greier, ass. Jeg klarer meg helt fint, ass. Du må ikke bli så veldig... Greit, jeg tar det tilbake. Faen! Du tar begge to, vet du. Ta begge to. Nei, jeg tror ikke det er greit. Nei, kanskje ikke. Jeg tror ikke du tar noen av dem, jeg. Åh, Yoda! Ja! Ja! Vært i alle! Nei! Åh, nei! Faen! Så nær, ass! Så jævla fucking close. Kom igjen. Drep han! Go, go, team! Team of Rangers! Faen! Så klarte han ingenting. Jævla taper, ass. Go, go, Power Rangers! Nei, Marius. Ikke dag. Joelle. Nei. Team må gå topp da, din jævla hore. Jeg tror jeg går topp og hjelper han, ja. Nei. Jo da. Jeg tror jeg får være minions, jeg. Ok. Juks! Ok, jeg kom. Ok, jeg går topp igjen. Faen, så stakk han. Jeg hater en grave. Åh, shit, nå kommer alle tre på. Oi, nå kommer han der andre kukken opp. Alle kom topp. Nå kommer Jax. Gå dit da, Timo. Timo! Jax kommer også. Jeg vet, alle kommer. Timo! Skal jeg komme? Nei, det synes jeg går greit. Timo! Hold deg unna. Bakfra. Ok. Åh, oh, shit! Yeah! Åh, så nær, ass. Kom igjen, Ellen! Kom igjen, Ellen! Yeah! GG, Ellen. GG. Yes! Takk. Vet du hvem som hjalp deg der? Nei. Your Lord and Savior, Jesus Christ. Ok. Go! Go. Go. Power. Rangers! Forge onward! Jeg poppet alle cooldowns mine og bare, aja, så jævla kul jeg er. Samme her, men jeg har superlang cooldown på alt, så... Alt er sånn 8 sekunder, 23 sekunder, 13 sekunder. 1000 år, eller 8 sekunder, men... Jeg går ned igjen, jeg. Ok. Han klarer seg nå, vet du. Jeg tar jaks, ja. Jeg prøver hvertfall. Ja. Ok, jeg tror ikke jeg klarer det likevel. Kom hit da. Kom her. Ja! Ei! Skyt han der! Yeah! Jeg tok han! Åh, for faen! Jeg visste ikke at den andre sto der da. Jeg vet ikke hvordan jeg tok han, men jeg tok han. Jeg tror det var minion. Åh, hold deg ved tårnet. Der ja, kjempebra! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Åh! Ja! Ja! Yes! Det er derfor man holder seg over tårnet, hørte jeg. Ja,
Har du lært nå, eller? Ja, ikke noe mana, ikke noe liv igjen, da. Koing topp. Herregud, den teamen her suger, ass. Man skjønner jo ikke hvilken vei han skal gå, ass. Alle suger, Marius. Halla, kamerat. Er du klar til å dø, eller? Er du klar til å dø, eller? Å, herregud, da. Klar til å dø, han skal ut nå. Å, fy faen, kom igjen, da. Yes. Yay! Å, shit, der er Jax. Å, shit. Timo bare dør, han. Mhm. Greit, da. Du har døvet mer ganger enn han har. Jeg har 5 kills, da, så det går greit. Ja, ikke sant. Ja. Skal jeg komme og hjelpe til? Han har ganske lite liv, så jeg vet ikke helt det. Kanskje Timo kan heal meg hvis han gidder? Jeg tror jeg stikker rundt her, jeg, for... Woo! Ai! Yay! Hæ? Han var død, jo! Ja, men jeg tror kanskje han fikk et eller annet på deg for det. Skal vi se? Åh, shit, han står jo ved tårnet på det. Det var minion som drepte meg. Nei, det var det ikke. Det er helt bra. Det er så hyggelig når folk sier sånt, ass. Hva da? At vi er modige og sånn. Thanks, bra. Thanks, bra. Bre. Bre. Jeg tror det er sånn greie at alle som spiller Garen bare må være drittsekker. Så jeg prøver å leve opp det. Alle som spiller Miss Fortune er en eller horer da, så ta faen jeg. Uh-huh. Skyt den dritten inn i busken da. Det er runde greie. Der da. Nei, ikke gå etter den da, er det greien. For faen, det var ikke med vilje at jeg gikk etter den, da. Åh, shit, nå kommer Timo til å dø igjen. Nei, ikke hvis han kommer hit. Kom hit! Åh, jeg synes det er flink! Pat, pat. Hva da, skal vi holde oss på tårnet? Gøy, da. Jeg håper ikke du prøvde å skrive slash pat. Nei. Det er ikke vår vel. Nei, hva er det du gjør da, Timo? Hva da faen, hvorfor gjorde du det? Ja, jeg trykket på. Jeg trykket på feil knapp, jeg. Samme her. Jeg trykket på skillen i stedet for plusstegnet. Jeg poppet ulten min, jeg. Samme her. Nei, jeg tror hun fortsatt er på cola. Ja. Jax er oppe og tar tårnet. Vi går oppe. Ja. Vi rekker det, kan... Nei, vi rekker nok ikke, men kan vi klare å drepe han? Det gjør vi. Forge onward! I will lead the charge! Yeah! Den greia der, ass. Pluss liksom 300 damage. Jeg har 2 kills og 6 assist. Jeg har merket at jeg har alle kills egentlig. Jeg er egentlig tank. Mm. Ja, ja. Super OP tank. Nei, Marius, du må komme ned! Du tar turreten. Ok. Vi kommer bak vi. Prøv det da. Nei, jeg så ble den borte igjen da. Herregud, jeg hater meg å gjøre det. Kom her da. Kom her da. Jeg er ikke rask nok. Kom her da! Nei! Kom igjen da! Ja! Så var det han som fikk det! Nå kommer jeg til å dø også. Kommer du til å få Ace? Ikke dø, Erlend. Skal være kjip da. Ja, ja.
Jeg døde. Team overlevde da. Jævla kukk. Fy faen. Your turret has been destroyed! Hvorfor suger vi så jævla hardt? Vi gjør jo egentlig ikke det, da. Hæ? Vi har 12-9, da. Ja, herregud, i stedet for å slå med sverdet mitt, så slår jeg med hånda. Det er svære sverdet i hånda, så bare drar jeg til folk i stedet. Seff. Det er mye kulere å dra til folk. Veldig bare at jeg har å ta dragen. I stedet for blod, så blir det bare rødt. Drikt gjort. Herregud, jeg er så flink til å skrive, ass. Prob at the Faragon. Faragon. The Faragon. The Faragon. The Faragon. The Faragon. The Faragon. Ja, da var han. Altså, jeg stakk. Timo, flytt deg, pyssekatt, Ta jaks, Nei! Kødde du, deva alle tre? Great job, guys. Kom igjen da, la meg drepe han da! Endelig, ass. Faen, ass. 8-6. Dette er ikke bra nok. Ikke prøv å gå på, for da dør du også. Da er vi fucked. Ups. Kjøpte jeg feil nå? Nei. Jeg hadde muset på feil item, men likevel så var det samme under items, så det gikk greit. Vi har 36 år nå. Yay! Hva er det Timo gjør? Jeg vet ikke, han er dum. Å, herregud. Er han dum? Tydeligvis. Kom her da, kamerat. Nei, drit i han. Hvis vi prøver å ta han igjen, så løper vi rett inn i resten av dem. Og der er du like langt, kan du si. Skal vi gjøre det? Jeg vet da faen, jeg. Gå på busken her, føler jeg. Ja. Pop! Nei! Nei! What the fuck? Bare fordi han suger. Ok, bait han her da. Bare la han gå forbi, så slakter vi han. Nei! Nei! Nei, du sa bait! Jeg sa feil. Jeg sa la han gå forbi. Ja. Kan jeg bare baita da? Ja, ja. Ah, fuck. Fuck! Shit! Fuck! Ups! Ja, ja. Jeg liker det. Det var det dummeste vi noen har gjort, ass. Ja, ja. 10 poeng for å prøve. Minus 100 for utførelsen. Ah, shit. Jødeforfølgelsen. Jeg får ikke skrevet deg noe. Hvorfor ikke? Er det fordi det er rasist? Mulig. Åh, rekt opp på trappa. Ultimate er ganske sweet, da, for jeg vil bare kjempe min damage på alt. Jo mer liv de har mistet, jo mer damage gjør de. Nei, vi kan ikke gå opp og jaks nå som de er inne i basen vår, da. Idiot. Nå. Yeeey! Woooo! Han prøvde å drepe noen! Yeeey. GG. Jeg er død 6 ganger, ja, da. Men, ja. Jeg er død 3. Så jeg er 7 sist. Og så er 2 kills. Jeg bare går opp, ja. Jeg suger. Nå kommer jeg, ja. Åh, kom igjen. Nei! Nei, hva faen, kødder du? Jeg skal klare å ta den, ass. Kom igjen, njæger. Nei, greit da. Hva faen jeg skal gjøre akkurat nå, ass. Jeg går og kjøper der, ja. Infinity Edge, hva faen jeg driver med bygget, ja.
Altså, jeg er faen ikke rå, eller? What the fuck? Jeg har ikke råd til jeg skal ha heller. Der kommer den andre ut. Herregud, jeg er bare level 11. Og hvilken level er de? 11, 12, 13. 10. Jeg går ned og farmer litt minnen, så. Need them cash. Yes. Them cash. Yes. Vile scourge. Jeg må innrømme at jeg ikke gjør så veldig mye damage, ass. Ja, veldig. Klarer ikke å ta superminen. Yeah, send far cape. Med armor. Skal jeg gå for thorn mail, ass? Ja, ass. Det blir hett. Nei. Timo. Ja, han er den ene fyren her oppe. Han står fortsatt. Kale? Jeg tror faktisk Kale er en kjæring. Oi. Ja, jeg går opp igjen. Så kan du teffe den der. Oi! Nei, ikke... Ikke følge etter den formen, ja. Åh, Timo. Ok, ok. Hvis jeg ikke fikk den? Ok. Åh, herregud, kødder du det? Jeg rekker ikke fram! Åh, det der var alt for nær, ass. Ok, nå må vi pushe. Ja. Ja, faen, jeg trodde det var minions der oppe. Du må ikke pushe et eneste av tårnet, ass. Nei. Fordi Timo drev å døde så mye, så... Ja, for Mathias siste. Ikke har jeg noe liv heller, så. Det er jo digg. Ja, nå er jo to av dem tilbake igjen, da, så... Ja, nettopp. Det er sånn ganske fucked uansett. Ja, det tror jeg jo. Nå kom pappa hjem. Åh, fuck, det var i hvert fall fucked, da. Ja, jeg har så litt liv. Jeg prøvde meg. Åh, fitt i helvete. Jeg klarte det, vi klarte det! LOL! Klarer det? Ja! Er det mulig? Gå på tårna. Ok, alt for ditt liv igjen. Fuck, kom igjen. Det klarte han. Yes! Gå på tårnet! Å, herregud. Kjenner jeg nervøs, gutt? Jeg kjenner jeg begynner å koke sånn bobler med meg. Den er så full av nervøsitet. Pass på at du ikke er for nærme tårnet nå. Sånn, ok. Pass på. Kom igjen. Your inhibitor. Gjennomfølelsen? Nei, ikke kan noe, gutt. Vi rekker å ta tårnet til. Gjør det for før. Åh, fuck! Fuck! Helen. Klarer ikke. Anas. Faen! Hvordan klarer jeg faen meg å bli drept av en jævla turret? Ja, jeg blir radlet på, eller? What the fuck? Ja, dette her var dårlig, ass. Det er alt for dårlig. Alt for dårlig. Alt for dårlig. Jeg har skjønt nå. Faen! Ja, jeg er greit. Hold kjeft. Hold kjeft selv, da. Kjeften er du, da. Feit, da. Ååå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 å Åh, jeg slakter ikke, ass. Nei, fikk det med den andre også. Fordelig. Skikke, jeg slakter ikke, da. Nei, vent da. Ta det senere, ja. Forge onward! Åh, vet du hva? Åh, ho, ho. Hadde ikke Timo tatt jakt der, ass. Fy faen, hadde jeg drept han. Ja, shit. Det var kanskje ikke lurt allikevel.
Kom her da! Kom her da! Kødder du, eller? Ja! Er det mulig? Ace! La oss gå opp litt. Ja, jeg skal bare heal litt, så kommer jeg. Ok. For faen, så er det hardt de andre sugerne, ja. Plutselig. Why the sudden suckage? Vi har bare spilt 25 minutter. Fila her er sikkert allerede på 100 gig. Ja. Your team has destroyed a turret. Jeg er litt forsiktig, så ikke du blir slaktet igjen da. Ok, Nei, jeg kommer da. Ok. Ja, team må vite at du skal angripe den. Åja, når jeg kommer. Nei, push opp da. Men... Sure, you can handle me. Zamana. Tårnet har fullt liv, da. Så... Ja, ok. Tidligvis. Dette er som skjer. Ah, fuck. Nei, dritt igjen. Ta dragen, da. Ok. Ups. Nå var du lur. Oi! Jeg døde hvis jeg. Sær? Ja. Jeg fulgte ikke helt med, jeg. Ups. Timo, hva gjør du? Timo, ikke skjøys bak tårna da! Timo! Å, oh, herregud. What the fuck? Jeg bare står i busken og venter, jeg. Nei, jeg er ikke like dum som han, ass. Without delay. Topper. Sånn er man gjør det. Faen, ass. Det er så jævlig vanskelig. Jeg tror jeg fatter ikke, ass. Folk er så dumme. Ha, 13 assist. Ah, det er tomt. Han trodde han hadde det i boksen, men så glemte han at han er Timo. Så... Gikk liksom ikke allikevel. Ja, roende jeg, Timo. Jeg klarer å ta kasse 6. Ha, ziks. Det er sånn, du suger liksom ikke, liksom. Han er ikke sånn som deg, liksom. Ja, hva er det du vil? Slutt å pinge! Know what I'm doing, bitch. Jesus. Var det deg, eller var det han? Det var meg. Ok, gå på dragen, da. Know what I'm doing, bitch. Victory awaits. Nå kommer han. Nå kommer han. Vi rekker det. Kom her da! Jævla killstil! What the fuck, hvorfor fikk ikke jeg assist på den? Jeg slo han i flere ganger, jo. Gjorde ikke noe damage, da. Nei, tydeligvis ikke. Faen, jeg hamte. Kan vi vente på minions, eller Timo? Kommer nå. Step 2. Ja, ah, du vet det, ass. Lord. Kom igjen, gå på tårna. Herlig. To protect our land. Vi har 5 minutter før han ene... 1 sekund. Der. Han går til å gå rett på meg, vet jeg. Du kan gå på tårnet. Ja. Sånn! Se nå. Nei. GG. Eller har du noe kort å si om... Har du noe kort å si om runden? De andre laget sugde. Ok, nigg. Takk.